Yes, adore you all of the time. Er du glad i dyr? På Nord Universitet kan du studere dyrepleie, veterinær og husdyrfag, slik at du kan lære hvordan du tar vare på dyrene våre. Som dyrepleier så er ingen dager like. Du samarbeider både med dyreeiere og veterinærer, slik at dyret skal føle seg trygt og bli friskt. Enten du jobber med store eller små dyr på en klinikk, i en dyrepark eller i administrasjon på et kontor, vil du bidra til dyrs helse og velferd. Dyrepleie er et viktig yrke i stor utvikling, med en spennende fremtid og mange jobbmuligheter. Hvis du vil utdanne deg til veterinær ved studieprogrammet Animal Science, vil du gå 1,5 år her i Bodø før du fortsetter med 4,5 år i Slovakia. Ved University of Veterinary Medicine and Pharmacy i byen Košice vil du få en engelskspråklig utdanning og møte veterinærstudenter fra hele verden. Etter studiene kan du jobbe som veterinær i klinikk, innenfor akvakultur, landbruk eller drive egen praksis. Du kan også jobbe innenfor legemiddelindustrien, mattilsynet, forskning, utvikling og rådgivning innenfor dyrehelse. Du har utallige muligheter. Som student ved husdyrfag i Steinkjer vil du lære om husdyrhold, dyrevelferd og produksjon. Enten du skal drive egen gård eller jobbe med rådgivning og forvaltning innenfor landbruksnæringen, vil du lære om dyr med dyrevelferd i fokus. Vil du bli dyrenes beste venn, søk Nord Universitet.